nåde være med dere og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til denne andagstunden her i Kjensvoll kirke. Jeg heter Britt Egeland, og jeg jobber som diakon her i Kjensvoll menighet. Vi skal starte denne andakten med å synge Ånd fra himmelen. Jeg vil dele noen tanker om noe av det siste Jesus sa til sine disipler dagen før han ble korsfestet, skjærtorsdagskvelden. Han sa, «Fred etterlater jeg dere. Min fred gir jeg dere. Ikke den fred som verden gir. La ikke hjertet bli grepet av angst og motløshet.» Vi vet at det som møtte de allerede neste dag var alt annet enn fred. Det var konflikt, svik, forfølgelse og død. De nære forestående omstendighetene for disiplene kalte nettopp på angst og motløshet. Men Jesus så ut over omstendighetene. Han så der lenger fremme. Han så oppstandelsen, himmelfarten og løftet om den hellige ånd. Den hellige ånd som er Jesu nærvær i oss. Og dette nærværet, det er konkret og det er virkelig. Den viktigste konsekvensen av at den hellige ånd bor i oss, er at vi har fred med Gud. Vi er ikke lenger i konflikt med Gud. Det har skjedd en forandring. Vi har blitt Guds barn. Men denne teksten taler Jesus om en fred som overgår omstendigheter, og som disiplene kunne ha tillit til. Vissheten og tryggheten om at uansett hva som skjer, så er Jesus der, sammen med dem. Midt i det som skjer. Disiplene hadde brukt ca. 3 år sammen med Jesus.
og de var blitt godt kjent med han, hvem han var, og de så hva han hadde gjort. Men nå sier han at han skal komme til dem på en ny måte, og et kjennetegn på dette nye nærværet er fred, i motsetning til angst og motløshet. Jeg hadde en opplevelse en gang hvor jeg erfarte denne freden påtagelig og virkelig, midt i en situasjon hvor jeg kunne bli redd. Jeg hadde fått et blodprøvesvar som var mulig dårlige nyheter, men det skulle tas en dobbeltkontroll. Det ville imidlertid ta en hel måned før jeg fikk svar på denne nye prøven, og kjente jeg begynte å bli redd. Og så kom det for meg et ord fra Filippabrevet. Der står det: «Vær ikke bekymret for noe, men legg alt dere har og be om framfor Gud med takk. Og Guds fred, som overgår all forstand, skal bevare deres hjerter og tanker i Kristus Jesus.» Jeg ba dette ordet ut høyt for meg selv, og i det jeg sa ordet, så kjente jeg at jeg ble fylt med en dype fred. All angst og urolige tanker bare forsvant. Og en hel måned så hadde jeg denne freden i meg, helt til det nye blodprøvesvaret kom, som heldigvis var falsk alarm. Hvorfor forteller jeg dette? Vi lever i en tid med mye usikkerhet og mange spørsmål. Men Jesus oppfordrer oss til å ha tillit til han, midt i det usikre. Han vet om alt, og han er over enhver omstendighet. «I verden har dere trengsler, men vær frimodige, jeg har seiret over verden», sier han en annen plass. Midt i det vanskelige kan vi ha en fred som overgår omstendighetene. Jesu egen fred, fordi Jesus bor i våre hjerte ved den hellige ånd. Da skal vi synge salmen «Jeg er i Herrens hender».
Det står skrevet i Salmenes bok i Bibelen. For hos deg er livets kilde. I ditt lys ser vi lys. La oss derfor tenne en lys for hverandre i tillit til Gud. Jeg tenner et lys for hver enkelt som deltar på denne andagsstunden på institusjon eller i egen heim. Jeg tenner et lys for alle som er avhengige av andres hjelp i hverdagen. Jeg tenner et lys for alle som kjenner på savn etter sine kjære. Jeg tenner et lys for familiene våre og for våre pårørende. Jeg tegner et lys for de som hver og en av oss tenker særskilt på i dag. Jeg tenner et lys for de som kjenner på bekymring og frykt for fremtiden. Gud, du ser våre lys, våre tanker og hører våre bønner. La oss i alle ting få leve i ditt lys. Da skal vi be Fader vår sammen. Fader vår, du som er i himmelen, la ditt navn holdes hellig, la ditt rike komme, la din vilje skje på jorden så som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, slik også vi forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Da synger vi salmen «Det er makt i det folde hender». Det er makt i de foldede hender, i seg selv svake og små, men mot allmaktens Gud du dem vender. Han har lovet at svar skal du få. Det er svar underveis, engler kommer med bud. Om det dröjer, det fram dog skal nå. Som ber for ditt barn, dine kjære, är i forbön fra år og till år. Om du tålmodets lär,
allmaktigaste Gud, kall på mig och du hjälpen skall få. Det är makt i de foldade händer, når i frälsarens namn du får be. Och en gång når du livslöpe änder, vart ett bönnesvar klart skall du se. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Da skal vi slutte denne andagsstunden med å synge navnet Jesus.